Jeg skal ikke tro det blir samme. I verden man setter fart. Og sammen er jeg litt vanlig. Men da kommer blommene snart. Jeg er så at blommene blommer. Jeg er hele kåhagen grøn. Og nå så at sommeren kommet. Skal du si hei til Gunnel og Teva da? Hei. Jeg er Teva. Ja, og så får du si at vi ses i sommer. Vi ses i sommer. Ja. Hei da.